Det var en gang en ung person med navnet Rødhette, som bodde sammen med moren sin i utkanten av en stor skog. Så en dag sa moren hennes, «Kom hit, Rødhette! Her får du en gulrot og en flaske mineralvann og snus som du skal ta med deg til bestemor. Du er syk, og dette vil gi henne styrke. Hold deg pent på stien hele veien, ellers faller du og mister snusboksen, og da blir det ingen snus på bestemor.» Skogen, den var kjent for å være et uhelsvanget sted. Og ingen torde å sette sin fot i den. Men ulven derimot, han gikk og han gikk og han gikk, og leita og leita og leita, i håpet om å finne noen han kunne lure. Rødhette hoppa og tralla videre. Ulven fortsatte å leite. Rødhette var vant til å gå ut alene på stien, selv om hennes mor ikke visste det, så hun kunne veien. Når hun nærmet seg en bakke, så ulven der nede, men hun ble ikke redd, for hun visste ikke hvor farlig han var. «Halla, Rødhette», sa ulven. «God morgen, ulv», sa Rødhette. «Hvor skal du hen så tidlig, ja?» «Til bestemor, og hva har du, Peggen?» «Gulrot, mineralvann og snus. Dette vil gjøre bestemor godt syk som hun er.» «Hvor legger bestemor snus henne, Rødhette?» «Der», pekte hun og smilte. Ulven tenkte, «Dæven, for å løs med hva jeg bor her, smaker nok bedre enn den gamle, fordi jeg er så svegg, så får jeg nok begge to.» Ulven falt etter Rødhette, men hun la ikke merke til det, og før hun visste ordet av det, gikk han en annen vei og kom inn før hun. Rødhette banket på døren, og hørte svagt, «Kom inn!» Gikk inn. Og så hva hun trodde var bestemor i senga. Hun gikk og satt seg ved siden av bestemor. «Dæven, hun var fin», tenkte ulven. «Nei, men så store ører du har fått, bestemor.» «Det er fordi jeg skal kunne høre deg bedre», svarte ulven. «Så rar nese du har fått, bestemor», sa Rødhette. «Det er fordi jeg skal kunne lukte om du bruker parfyma du fikk til jul», svarte ulven. Hun hentet tingene i baggen og ga den til ulven. Like før hun visste ordet av det, spratt ulven opp. Og Rødhette løp. Men ikke fort nok. Ulven fikk tak i og slang over skuldra. Rødhette prøvde alt for å komme seg unna. Når ulven lukket opp døren, så Rødhette gulrota hun hadde gitt. Og slo som hun aldri hadde slått før. Ulven datt, og hun fortsatte å slå. Hvem skulle vite at en så liten jente ville drepe en ulv med en gulrot? Det er et mysterium for meg. Ulven var der, død på gulvet. Men Rødhette visste ikke hvor bestemor var. Plutselig så datt bestemor ut av skapet. Rødhette på særlig tømme, fikk en lue og ga bestemor tingene. Bestemor, hun følte seg mye bedre etter at hun fikk snusen sin. Og alt endte bare godt. Så snipp, snapp, snute, så var det eventuelt.